Politisk korrekthet, jeg bruker det begrepet ofte, men jeg vet ikke helt hvordan jeg skal definere det egentlig. Det er vel stort sett det folk antar er sosialt akseptable og godtatte meninger. Rett og slett det flertallet mener er vel det som anses som politisk korrekt. Og det er et begrep som, jeg mener i det store og det hele, så er det sikkert også politisk korrekt. Problemet blir hvis det innskrenker hva som ses på som akseptable tanker å ha. Politisk korrekthet i seg selv er helt greit hvis du bare har politisk korrekte meninger, men ekte politisk korrekthet burde selvfølgelig involvere også at du aksepterer de som har politisk ukorrekte meninger. Hva enn det vil være. Så det er vel min vage definisjon. Politisk korrekthet vil jo styrke effekten av svart humor hvis det noen gang skulle komme til det stadiet hvor det begynte å bli innskrenking av ytringsfriheten. Men som det står seg nå, i hvert fall i Norge, så opplever ikke jeg at min rett til å uttrykke nøyaktig hva jeg vil er under noen form for press. Jeg sier nøyaktig det jeg vil med få eller ingen konsekvenser. Jeg mener, det kan jo være fordi jeg i stor grad drar mitt eget publikum som vet hva de kommer for å se, og er en relativt marginal komiker, men jeg tror ikke det er noen som har noe så ekstremt å si at deres ytringsfrihet er under press, og at politisk korrekthet legger lokk på noen ting. Jeg mener, se på Christian Tybring-Gjedde i Fremskrittspartiet, som har aviskronikk etter aviskronikk om hvordan hans ytringsfrihet er innskrenket, og politisk korrekthet gjør at folk blir tauslagt, alt det der. Det er åpenbart empirisk pissprat. Ja, rasismeparagrafen, hvis jeg husker rett, så jeg har ikke et problem med Altså, jeg har et problem med rasisme i alle sine former, men hvis jeg husker rasismeparagrafen rett, så omfatter den ikke bare at du ikke skal diskriminere på bakgrunn av kjønn, etnisitet kjønn, etnisitet og ja, det er vel de to tingene. Seksualitet, ja. Jeg mener, hvis du diskriminerer noen på bakgrunn av kjønn, etnisitet eller seksualitet, så er du per definisjon en idiot og burde ikke ta seriøst på noen måter. Men problemet med rasismeparagrafen er jo hvis den begynner å omfatte ting som religiøs tilhørighet, for religion er en idé, og det er klart alle burde ha retten til å både diskriminere på bakgrunn av dårlige ideer og kritisere dem. Så det er jo hvis jeg husker rasismeparagrafen rett, så er vel det mitt problem, at den ombefatter ting som ikke handler om medfødte kvaliteter, som er irrelevant. Ja, jeg mener, hvis du uansett, altså det er en ting hvis du diskriminerer, hvis du er en arbeidsgiver som ikke gir noen en jobb fordi de kommer fra Midtøsten, ja, da burde loven bringes inn på et eller annet vis. Men i det store og det hele, sånn som når de begynner å prate om hatkriminalitet, så ombefatter det jo folk som bare er idioter i det vanlige liv og roper et eller annet rasistisk på gata. Ja, det burde ha sosiale konsekvenser, uten tvil. En person burde jo sosialt stigmatiseres for det. Men om politiet og lovverket burde involveres er jo et annet spørsmål. Jeg er ikke sikker på det. Jeg liker bestandig å minne på om at de hadde lover mot hatefulle ytringer i Tyskland på 20-tallet, og så hvordan det gikk. Jeg tror ikke politisk korrekthet er en fare enda, men hvis historien lærer oss nå, så er det at vi importerer mye bra, men også mye søppel fra USA, og der virker det jo som, i hvert fall når de prater om hva som foregår på college i USA, så virker det som om folk blir invitert, og så blir de avinvitert fordi de har feile holdninger. Mitt synspunkt er vel at uansett hva du har å si, jeg mener Henry Kissinger kommer til Oslo om noen dager. Ja, han er et forferdelig krigsforbryter som burde vært buret inne, men jeg synes ethvert forsøk på å hindre han i å snakke er helt forferdelig. Du burde fortsatt demonstrere og protestere og skrive alle innlegg og eksponere han for det han er, men å prøve å fysisk hindre noen i å snakke er problematisk. Så langt er ikke det et problem i Norge, i hvert fall ikke så vidt jeg kan se. Men det betyr absolutt ikke at det ikke kan bli det. Og det som er skummelt med akkurat det her er at det kommer glidende sakte, men sikkert, og plutselig er det bare politisk korrekt for å bruke det begrepet, og ikke kritisere religion, for eksempel. Jeg mener, det er jo en holdning som mange nordmenn ser ut til å ha, og jeg tror ikke de tenker over for en grunnleggende rettighet, ytringsfrihet er. Jeg mener, det er liksom fra den rettigheten alle andre rettigheter oppstår. Så jeg frykter jo at man kan få en sånn glidning over. Jeg tviler på at en eller annen totalitær Trump-lignende figur tar over i Norge plutselig og gjør ting forbudt å si, men at folk sine holdninger gradvis kan gli over til, fra mitt perspektiv, uakseptable konsekvenser. Det kan godt skje, så det er jo derfor det er viktig å passe på.
Det er vanskelig å få folk til å tenke over og verdsette ytringsfrihet når den heldigvis ikke er under press. Altså, eneste løsningen er jo bare å snakke fritt. Jeg mener, hvis du ser på, jeg er stand-up-komiker. Hvis du ser på Lenny Bruce er liksom en sånn foregangsfigur for den type humor som jeg har, for han var en fyr som pratet om tabubelagte tema i USA på 50-tallet. Han fortsatte bare å gjøre det han gjorde, og så ble han arrestert. Og så innså folk etter hvert at det her er helt sinnssykt å putte noen i fengsel bare fordi han diskuterer religion og seksualitet og hva enn det skulle være for noe. Det endte jo selvfølgelig han opp med å bli drevet til selvmord, men han la jo også, han klargjorde jo stien for andre folk som har lyst til å prate om følsomme tema, eller hva enn de vil prate om. Så løsningen er jo bare å være en kompromissløs forsvarer av ytringsfrihet og prøve å, så ofte du kan, forklare folk forskjellen på å forsvare en idé og forsvare retten til å ha den ideen. Det er to vilt forskjellige ting. Det er sånn som når en amerikaner, en lingvist og filosof som har lest mye, en kar som heter Noam Chomsky, han har sagt at selvfølgelig burde folk ha rett til å fornekte holocaust, og nekter dem det er jo å adoptere en av de mest grunnleggende ideene som nazistene hadde, som var å nekte folk å uttrykke hvordan enn tanker de hadde. Så det er jo bare å være prinsippfast, og jeg har ingen kvaler mot å kalle meg ytringsfrihetsfundamentalist. Jeg synes loven kun burde trekkes inn når det kommer til oppfordringer til vold eller alvorlige ærekrenkelser av andre og så videre. Så utenom det så burde du ha rett til å si hva du vil, og så må du selvfølgelig regne med konsekvenser nå da, som blant annet involverer den formen for sosial stigmatisering som vi burde prate om. Men jeg tror den er mye mer effektiv enn å bringe lovverket. Jeg hører folk si Trump vant frem, og til og med folk jeg respekterer kom med det argumentet om at politisk korrekthet er bidragsytende til at Trump vant. Jeg tror det er litt mer grunnleggende årsak. Jeg tror ikke den jevne amerikaner går rundt og irriterer seg over politisk korrekthet. For en del mennesker jeg tror hvis du spør den generelle amerikaner om hva som foregår på college campuses, så har de ikke den fjerneste anelse om hva safe space og trigger warnings er for noe. Så jeg tror det kanskje var en liten bidragsytende faktor. Og det var sikkert, men mer enn politisk korrekthet så var det vel bare at han helt i starten ikke snakket som andre politikere og kunne gjøre narr av det faktum at de er korrupt. For han sa ikke, dere er korrupt og jeg har betalt dere. Så det er mulig at den dårlig artikulerte narsissismen hadde en eller annen tiltrekkende, at det tiltrakk enkelte mennesker, men jeg tror politisk korrekthet var en veldig liten faktor. Jeg tror, når du ser på kartet over hvor folk stemte på Trump, så tror jeg mer det er sosiale realiteter i forhold til arbeidsmuligheter, fremtidsutsikter, annet enn at folk sitter i Wisconsin og tenker på politisk korrekthet. Ok, da har jeg en siste request. Siden jeg er litt fanboy, så jeg må nesten ta et bilde med det. Alright. Sånn, tusen takk. Har vi den? Ja. Ok.